Var det gøy å sitte i salen og se på? Ja, fantastisk hyggelig. Det var det virkelig. Sant var det, Majus? Ja, det var kjempegøy. Ja, det var kjempegøy. Han, Majus har hatt med seg masse venner fra England, så han var veldig fornøyd. Og de var jo veldig fornøyde, var det ikke det? Jo. Ja, det var hyggelig. Statsministeren var også veldig fornøyd, og synes det var veldig hyggelig. Vi var veldig stolte av han. Og vi klappet, og alle reiste seg, og det var stor stemning. Så det var veldig bra. Og de er fornøyd. Ja. Alle fornøyd? Alle er veldig fornøyde. Og du drikker fornøyd. Jeg er kjempefornøyd. Heia Norge! Hurra! Sånn skal det være.